Ståle Stensås, etter noen tap i andre divisjon så var det endelig en seier, og den var stor. Ja, det ble det til slutt i dag. Veldig artig at det ble tre poeng i dag, for at vi trøblet litt i siste. Hadde tre tap, og ja, jeg synes guttene gjør en solid jobb i dag. Kampen gjennom, og vinner fortjent til slutt. Selvfølgelig er en del ting å rette på, både offensivt og defensivt, men mye bra i dag. Virkelig ut fra startblokkene, det virker som at spillerne var sugne på å endelig få en seier igjen nå. Absolutt, vi kommer veldig bra i gang, og vi gjør det vi ble enige om fra start, og jobber veldig godt når vi ikke har ball. Og vi jobber hardt for å vinne en tilbake når vi mister en. Og samtidig så er det noen spillere offensivt i dag som viser seg frem bedre side enn de har gjort tidligere, og da blir vi giftig og farlig også når vi går i angrep. Ole Kristian Langås er jo en av de og skårer to mål. Hva har du å si om han og de andre angriperne? Sørloth skårer, Riksvold skårer hele gjengen. Ja da, det er jo viktig det. Det er jo selvfølgelig at det er bra at angriperne skårer målene. Selvfølgelig midtbanespillere og hvem som helst kan jo skåre. Men jeg synes de treene er positive i dag. De er giftige og vi er farlige. Både mot etablert og også på kontring, synes jeg. Så de viser en gjennombrudskraft som blir fin å ha fremover. Fana er jo et av lagene som har vært litt nede på tabellen, men det viser jo også at du har muligheter selv med et nesten rent juniorlag. Ja da, det er helt klart. Fana tror jeg har vært litt uheldig til noe. Han har prestert bra i kampene og vært på høyde med en del av de topplagene. Så de har et bra lag, men jeg synes vi demmer opp bra i dag, og vi hindrer dem med å skape noe mye. Og så synes jeg vi skal nevne at vi har med oss en Per Werner fra A-laget i dag, som gjør en veldig god kamp og en god jobb. Og jeg tror det smitter over på juniorene mine at når han er med. Han bærer dem med seg og skaper en trygghet i laget. Så etter eurofotball, og det kom litt under i resultat, så var det godt å slå tilbake nå. Ja, det var det. Det var deilig. For om vi ikke tenker så mye tabell og plassering der, så trengte vi virkelig tre poeng nå for å få et lite pusterom, og ikke minst for selvtilliten og for kampene som kommer fremover.